Da har jeg flyttet meg til det som redaksjon I Virkelig, men som også en møteplass for folk som har litt trøbbel I Tromsø. Og jeg sitter sammen med Kristian Aagaard, en frivillig motor I det arbeidet her. Og det jeg lurer på, Kristian, du som går I dette miljøet her I Tromsø, hvordan har pandemien virket for folk som står på yttersiden? Man har jo merket det på de ytre tingene hovedsakelig. Altså at flere av tiltakene mot de svakere stilte I både kommunale og private tiltak har vært tidvis helt stengt, og det har jo merkes. Sånn som Café 103, som kommunaltiltak med god og rimelig mat. De har vært stengt I største delen av pandemien. Bymisjonen har vært litt sånn av og på, men vi har hatt da, eller 12. mars I fjor, så bant det seg så på, eller var det søndag 12. mars? Ja, Dagsrevyen, og vi intervjuet folk på gata I Oslo som jobber for Bymisjonen, og de fortalte at de kom til å stenge ned. Så det her fuckgår ikke. Men hvordan opplever de da, som har vært vant til å ha dette tilbudet, som kanskje var sliten før pandemien kom? Nei, vi har jo her da, jeg hadde full åpning. Vi har ikke hatt 5 minutter stengt. Og vi har assosiert oss med Tromsø Matsentral, som har vært ekstra på med å levere mat her. Så vi har rikelig med gratis mat til utdeling, og det har vært viktig. Vi merker jo veldig på at salget av bladet vårt har gått veldig ned. Det fordi det færre selgere? Eller? Det varierer jo, antall selgere varierer jo av forskjellige grunner, men det nok en blanding av at det mindre folk ute. Ja. Folk har vært I begynnelsen var det veldig sånn redd for smitteoverføringer via ting, gjenstander, penger, blad. Og det var liksom slått veldig stort opp med en gang at rus og psykiatri var en sårbar gruppe I forbindelse med pandemien. Og det ble lest av allmennheten som om disse var spesielt farlige. Det viser seg at I hele Norge har det vært 4 tilfeller av covid-19 på russyke, og alle 3 var over 70. 2 har dødd, men kraftig underliggende sykdommer som ikke var livsstilssykdommer. Så det liksom, det helt sånn kontra. Men det var jo godt ment fra høye og helsemyndigheter side til å begynne med. For man ante at det kunne bli problemer. Det var jo trusselen om at tilgangen på dop ville bli vanskelig. Det ble han ikke. For det er jo også altså grensen ble jo stengt. Neida, det ble ingen grense stengt. De kjørte sponplate og alt mulig rart I trailere uhindret. Ja, fisketrailere en vei og byggevarer og anfannskap andre veien. Ja. Det har ikke vært antydning til stengt. Nei, det var jo et postulat I begynnelsen av koronaen I fjor, at det kom til å bli, at man hadde fokus på at dette ble et problem. Høie sa til fastlegeordningen at de måtte være litt mer slepphendt på å skrive ut benzopreparater til altså nervemedisiner til folk som mangler stoffer, men det ble ikke noe stoffmangel. Det har vært hasjmangel, men det skjedde I november året før. På grunn av 5-landssamarbeid I Europa som Norge var med på, der det ble tatt, og man fikk kongen av Marokko, gjorde det plutselig mulig å arrestere marokkanere. Man har jo begrunnet, når man har stengt ned butikker, så har man likevel holdt polet åpent. Har det vært et lurt grep? Ja, jeg tror nok det ville vært veldig ille. Altså, kong alkohol en mektig herre. Og det mange folk som fungerer relativt bra, eller veldig bra, med ganske høyt alkoholkonsum, og de passer jobben sin, det går stort sett på de evner med familie og alt mulig rart. Men det kan bli helt panikk når de plutselig ikke får det 2 glass rødvin på kvelden, eller den pjolteren til Dagsrevyen, eller... de veldig sårbare. Jeg tror nok det var riktig å holde det åpent, fordi at
der veldig mange folk som går rundt og later som de helt fine. Ja, og de ikke mye fine altså, når det kommer til stykket. Men så midt i denne pandemien, Kristian Aagaard, så vi i ferd med å få en rusreform. Det ligger an til et flertall på Stortinget for å endre. Ja, det kommer an på pisken til Arbeiderpartiet. Jo, og så skjer jo det som kanskje de færreste ventet, at Arbeiderpartiet skulle sette foten ned. Og hva ville denne rusreformen ha betydd der som den ble vedtatt? Det vanskelig å si, fordi at det stor, treg materie, alt som rundt. Så det vil ikke bli noe sånn knips, quick fix. Det vil ikke. Det lov å håpe at det ville endre politiets adferd. Denne type politiske vedtak, det sånn som ble diskutert i rusmiljøet? Eller? Ja, men det var typisk veldig liten tro på. Ja. Betyr det også at skuffelsen av at Arbeiderpartiet på landsmøtet sa nei til, og var det som ventet? Eller hva? Ja, nei, det ble vel hva det var jeg sa. Det med seg selv lik og sånn her. Vi sitter jo nå i redaksjonslokalet til Virkelig, som en av flere gateaviser, som rusbrukere og andre får lov å selge, som gir inntekt til dem. Men å komme inn i Virkelig her i Tromsø, da ser jeg at det mye mer enn bare å produsere et blad. Ja, det jo... Ja, vi har kaffe. Og så, nei, vi har jo det kjøleskapet som står her, og som matsentralen kommer å fylle. Det et veldig godt tilbud. Det mange som kommer inn her og spiser frokosten sin. Enten det en halvliter yoghurt, eller det en sånn havregrøtboks. Det tydelig at det veldig populært. Sikkert 90% av dem som går her ikke selgere. Ja. Du sier du har drevet 11 år her og 30 år til sammen. Ja, hva det som driver deg, Kristian? Hva motivasjonen din for å holde på med det her? Det så banalt som barneoppdragelsen. Mamma sa at hvis du i tvil, så skal du ta den svakestes parti. Ja, og det... Til å begynne med så funket det vel veldig bra som en opposisjon. Men det etter hvert blitt en posisjon. og det tar ikke feil hvis du gjør det. Altså, det bør ikke være rett i sak, men det noe med å ha ment rett. Altså ha villet rett. Og sånn som jeg opplever det politiske... De har ikke moralske kompass. De har drukket opp spriten i det moralske kompasset sitt, så det går alle veiene. Altså, sånn som Støres nei i rusreformen, det kun partipolitikk. Det ikke noe annet. Og så påstår de i ettertid, den ene AP-høvdingen etter den andre, at deres forslag til rusreform, de har ikke noe forslag til rusreform i det hele tatt. De har kappet rusreformen av med knærne. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021. En reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Følg med. Det kommer flere. Mitt navn Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.